What's your name? Knut Bjørnar Rasport. Congratulations. Yeah, thank you. Hvor viktig er han for seieren I dag? Veldig viktig. Ja. Han det noe med å bygge forhold over tid. Mm. Ah. Det ser jo bra ut. Og jeg ikke den letteste personen å jobbe med. Hvordan da? Fordi jeg har noen ganger visjoner som jeg virkelig må ha gjennom. Og hvis da folk sier at nei, men jeg produsent, jeg må ha det på min måte før de tester ut mine ting. Mm. Så Bjørnar kjempeflink til å hører jeg etter meg. Så når han først sier at nei, du kan ikke ha det sånn, Alexander, det her blir for 1950, vi må i hvert fall få det 1990. Så han et ja og et nei menneskehet. Ja. Så sier jeg, ja, ok, du har rett. Du vet hvordan man produserer best. Så. Men kan du bare si, hva var visjonen din da? Siden han gikk med på den? Du sa jo akkurat hvordan det skulle være fra mai av. Ja, men det ble bedre med deg. Ja, nei, det ble bedre med deg. Ja, og visjonen vel å lage en låt som en scenelåt, først og fremst. La oss være ærlig, den har ikke florert på radio, denne låta her. Jeg har ikke hørt den enda på radio, men jeg har hørt den mye på spilleliste og YouTube. Men sånn det at det ikke all musikk som i formatet, hvis man kan si sånn. Det må man det helt greit. Det ulike bransjer, ulike sammen. Men man må tro på at selv om man har noe som utenom det vanlige, Men sceneshowet ditt var jo nesten sånn at man kan ta med dette til Portugal som det eller har du tenkt forandringen hvor du kuttet et par på scenen kanskje, for det vel seks som lov på scenen? Kutte ut et veldig strengt, men jeg har jo alltid hatt med meg tanken at hvis jeg går videre, så har jeg fire fantastiske dansere med meg, men jeg var så glad for å få lov til å være en av 10 artister I Oslo Spektrum, så jeg ville lage litt ekstra fest for dere, og vi fant 2 herlige blåsere, 2 herlige fiolinister, og det veldig synd at man ikke kan være så mange på scenen, men jeg synes det de som var bonusen. Som Alexander Rybak, vær så snill og husk på fela di ned til Portugal, så ønsker jeg deg veldig lykke til. Tusen takk. Takk, Anders. Ha det bra. Mor og far.